Med pengene vi har fått fra SR-Bank, så har vi hatt mulighet til å oppgradere treningsutstyret og hallen så mye at vi har utrolig mange nye treningsmuligheter for barn og unge I Kristiansand. Dette skjedde jo etter bare ett triks, og det gjør det hver gang et barn eller en ungdom prøver å gjøre et triks over disse, så faller det sammen. Så vi både litt lei av å måtte sette det opp hver gang, og så måtte forklare dem at du gjorde egentlig alt helt riktig. Det bare utstyr som ikke tåler lenger. Vi kan rett og slett ikke prøve vårt beste for å lære triksene, for utstyret bare raser sammen. Skråbagger noe som et veldig gøy element I parkour. Det eneste at denne her veldig liten, og vi vokser fort fra den. I dag har vi ingen god gjennomgang til parkourene fra skatehallen. Drømmen hadde vært å åpne opp denne veggen, så man kan gå rett fra skatehallen inn her. Med de nye skråveggene har vi fått utrolig mange flere treningsmuligheter I dette rommet. Nå har vi endelig fått ny felles inngang gjennom resepsjonen sammen med skaterne. Vi så uendelig takknemlige for alle de nye treningsmulighetene vi har fått med alt det nye utstyret.